Åh, hjelpe meg. Ja, det er bare å holde deres true. Tøy er jævla stramt, for faen. Ja, men du, vet du hva? Det er her. Hit, men ikke lenger. Jo da. Nei, fy faen, ass. Nå er det nok til meg. Jeg kjenner bare at det her er veldig, veldig bra. Nei, vi ble enige om at du skulle opp til første... Nei. Det var bare, jeg sa det bare for å tøffe meg. Vet du hva? Det her, det går ikke. Jo, jeg sier, jeg sier at Roger skal ha ekstra stramt. Nei, men det går ikke. Ekstra stramt. Det handler om liksom å presse seg litt, da. For å få den god følelsen etter du har presset. Jeg skjønner at du liker å presse deg selv og sånn. Men... Ta deg den tiden du trenger, liksom. Og... Nei, for kom igjen, gutta. Jeg mener alvor. Det her er noe... Det er bra her nå.